Vi snakker jo da, vet du, når... Ja, god kveld alle sammen. Jeg heter da Johan Øyestad, så heldig å få et lite mellominnslag. Jeg bor til daglig på Sunndalsøra. Synes det veldig, veldig trivelig å være i Tresfjorden. I Sunndalen mange som arver en gar etter far sin. Jeg arver mange hundre tanngar. Så når jeg ikke er så heldig å reise rundt og underholde folk, da jobber jeg som tannlege. Jeg driver og bygger opp en hjørnetannsbedrift på stedet. Så har jeg med meg kona mi på det innslaget her. Hun er fra Øksendalen. Jeg pleier å si at å være gift med en øksendaling, det er som å kjøre dieselbil. Det bråker en del, men det lønner seg. Jeg tenkte vi skulle ta dere med til en sånn annen event, så vi kaller det et annet selskap. Hvis alle nå er med og nynner opp bursdagssangen, så får vi litt sånn bursdagsstemning, kan riste litt på skuldrene og sånne da. Begynner vi litt sånn, lei, la, rei, la, rei, la, rei, la, rei, la, rei, la, very well this evening, Miss Sophia. I'm feeling very much better, thank you, James. Same procedure as last year, Miss Sophia. Same procedure as every year, James. Well, I must say that everything looks very nice. Yes, glad you enjoy, yes. Is everybody here? They're all here waiting for you, Miss Sophia. You may now serve the soup. Lovely Mulligan tony soup, Miss Sophia, there are, yes. And I think we'll have white wine with the soup. Yes, white wine with the soup, Miss Sophia, there you are, yes. Mr. Nils Arne Eggen? Nå så poenget det, Miss Sophia, tenkte jeg. Altså, du er like sexy som en gang vi klinet bak ungdomshuset på Fannrensmåndet, Miss Sophia. Ja, du må skåle, Miss Sophia. Altså, her er vårt lager av nypoteter fra Fannrensmåndet, det, Miss Sophia, det vet jeg. Admiral von Thorvald Stoltenberg. Kjære, Miss Sophia. På vegne av norske regjering, norske diplomatkorpser, så vil jeg gjerne utbringe en skål. En gang jeg var fredsbegler på Balkan. Da hadde jeg masse å gjøre med minister Vesic, da var det Vilosic. Og Grandson Karasi, og da sa jeg til Slavda at alle mennesker i verden har vært like snille som disse i Tresfjord og omheng. Da hadde jeg vært fred i verden. Skål med sånt! Mr. Åge Hareide. Veldig hyggelig å være her med Sofie også. Det er to damer som begynner i England, dronninga og det deg, de liker seg nye begge to, altså. My congratulations! Ole Gunnar Solskjær, you won the gold medal! Skal ikke ha noe ære for å ta gullet der, han i så fall? Det er noe Silje og noe av Karla og onkel Bernd til Bøfjorden, er du så fall? Fanden står i alle kvinner med soffa. Fanden står i alt som minner. Skål den gamle røy og håll kjeft. Mr. Kjell Inge Røkke. Fantastisk hyggelig å få lov til å være her med Sofie. Jeg tenkte å kjøpe, som jeg sa i går, hele Tresfjordfestivalen. Og legge den i rake. Som jeg takker deg for at du stilte som modell til den nye påfyllservisen din, liksom. Skål, Miss Sophia, du er den nye vinen. Your Majesty.
behalf of the good relationship mellom våre to monarkier. Så vil jeg gjerne utbringe en skål for dem, Miss Sophie. Cheerio, Miss Sophie! Cheerio, Your Majesty! Lovely party, James. Yeah. Lovely party. Lovely party, Miss Sophie. Now, I think I'll retire. Yes, retire, yes. Sir, same procedures last. Hear me, Miss Sophie. Same procedures.